Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er tirsdag, det er en av mine favorittdager i ukene. Eller i ukene, en av mine favorittdager, en favorittdag, det er veldig heller å si. Ok, yes, du stiller på et, hvor sånn, oh, det er svært, tar han der, smykker han der. Kom igjen, tar han der, herlig, tok han i hvert fall. Og nå ser jeg, ny Nurex er her, vi kan springe etter han med sverd. Så kan vi jage han litt randje, så vi får til å ta den. For han har ganske bra ting, ser jeg. Han har veldig bra ting, ser jeg. Nei, du kan ikke ut. Nei, nå er du død, sverre. Har ingen sjanse å komme ut nå, for nå. Yes, nå fikk jeg ta deg. Herlig! Ok, yes, skal vi se nå. Vi skal, vil du komme opp eller? Du har en fiskestang, ser jeg. Endgame. Tusen takk, mange kills på starten. Det liker vi. Det liker vi veldig masse. Ta flinten her, så lager vi flinten stil. Ohohoi, for en bra start. Herlig. Ok, nei, vet du, det er Svein og tirsdag. Vi spiller på Fire Games 2. Jeg vet ikke helt om jeg sa det først, men Fire Games 2 er faktisk en av mine favorittmap. Nå må jeg lære meg å snakke her også. For jeg har ikke lært meg å snakke enda, skjønner dere. Det kommer seg når du først begynner å snakke litt enda, skjønner du. Fordi at på mange tirsdager, på skolen så lager jeg mat, og det er superhjertig, og det er supergøy. For da jeg lager alltid så god mat på mange tirsdager, så lenge det ikke handler med kjøtt, for jeg er ikke noe glad i biff og koteletta og sånn. Og hvis du er en person som sier sånn, hæ, liker du biff eller koteletta? Så nei, jeg gjør ikke det. Det er et eller annet med at jeg liker det bare ikke, og så nå vet du ikke det. Jeg fikk endelig sånn random fact om meg, liksom kanskje jeg skal begynne å starte med å si litt sånn random facts. Men jeg begynner å lære meg å snakke igjen nå. Ok, skal vi kjøre nå. Det er faktisk ikke så veldig mange igjen heller, vet du. Det er faktisk ikke så veldig mange igjen. Har vi tatt så mange allerede? Ohoi. Det var jo litt sånn oppmuntrende. Når det går i skoledagen, nesten ikke snakker noe, men bare er på å lage mat, så blir det litt sånn. Hæ? Hæ? Ok. Ja. Det er kjøkkenet. Det er fryserommet. Alt det der. sånn blir det da. Nei, men det er noe utrolig koselig. Jeg har, det mappet her er jo konge, rett og slett. En av de beste maps som jeg da har brukt gjennom oppe tidene og spilt ganske bra på. Jeg kan en del ting her, for at det er et veldig stort, et veldig kult og bra map, som jeg da liker veldig godt, som jeg har sagt noen mange ganger. Og her er faktisk noen, har den der alltid vært der? Jeg husker ikke at den der har vært der. Ja, ja, det sprids veldig masse roller nå. For at det vi skal nå, vi skal ned hit. For om jeg husker det her riktig, så er det en eller annen vei som er under. For at oppe her så ligger banken. Og banken, det er en ganske mektig plass, hvor de har ganske mye ting. Sånn at når vi kommer hit sånn, så er det fullt av kista. Det er fullt av kista. Ok, så det så ikke ut som noen har vært der. Vi kan i alle fall lute det. Vi kan lute det. Ok, skal vi skjønne da. Vi må ikke rette etter sverd og sånn. Armor går fint, men sverd og sånn der, det kan vi ikke etterlate. Sånn bedre ting også. Sverd og sånn, det går ikke. Vi må heller gjøre sånn her. Vi må kaste i lavaen. Slik som det her. Tenker på beef, kan det ta ikke raw salmon, kan ha pumpkin pie i stedet for. Og jeg har en cookie bare for å ha en cookie. En cookie. Bare for å ha en kjeks der, rett og slett. Så jeg lurer egentlig litt på hvordan du har det i dag. Så selv om det er tirsdag, så er det jo en av mine frittdager, så må jeg lure på hvordan dere har det, siden jeg har nå 5000 abonnenter. Det er jeg så utrolig takknemlig for, at dere aner ikke, jeg er så glad. Det er også en av grunnene hvorfor jeg smiler i dag. Rett og slett. Skjønner, jeg har faktisk aldri klart det her før. Og det er fire igjen! Vi startet jo nettopp, jo. Hallo, vi startet jo dere matchene nettopp. Aha. Si litt randje hvor artig og hvor fort tiden går da. Altså, det startet jo på 5 minutter siden, og det er jo ikke noe lenge det. Ok, skal vi se da. Kan jeg være så snill og komme meg opp her på fensen her? Nei, jeg får ikke lov til det. Ok, vet du, jeg prøver en gang. Jeg gir meg ikke. Jeg skal nesten klare det. Nei, jeg må hoppe akkurat når jeg liksom detter ned. Ja, men hva skjer da nå, altså? Nå ble jeg litt sur. Nå ble jeg sur. Ok, jeg kan ikke hoppe herifra. Det blir friske. Det må hoppe herifra, vet du. Jeg klarte det. Her var det. Ingenting bra. Ok.
Yes, vi fisker. Fisker, alt som en, alt fullt. Jeg litt spent på hvordan armer de har. Han har nesten fullt chain. Han har, ja, nesten fullt chain han også. Hva har siste mann? Hva har siste mann? Siste mann er også fullt chain nesten. Ok, så er det teaming på gang her nå, eller er det ikke teaming på gang her nå? Det er det jeg lurer på. Så det jeg skal, tror jeg skal prøve å gjøre, det er å da sette i alle fall noen på flitten stil i alle fall. Jeg er litt sånn skremt over folk med kappe. Oi, herregud. Folk med kappe synes jeg er egentlig litt sånn redd for. For en eller annen grunn, så man rær sammen til sånn. Han er litt redd for at han er kappe, og når jeg ser folk med kappe, så blir jeg redd. Eller jeg blir ikke redd da. Det blir ikke jeg, men jeg blir litt sånn, ok, han der tror jeg kanskje litt annet er god. Nå er det Simon Monster igjen. Du ser meg, kompis, du ser meg. Jeg skal bare regenerate deg, så med en gang du prøver på noe, så skyter jeg deg. Rett og rett, Simon. Jeg kaller henne sin, da. Ok, ja, du kommer å skype meg, du. Skal ingenting med deg. Altså, jeg kan gjerne opphjelpe oss dine. Det går fint. Bare skyte meg mer, da. Der, ja. Au. Oi. Bare se om en gang han prøver å komme seg opp her. Da bommer jeg faktisk. Ok, jeg bommer. Har jeg tatt en skyte meg nå? Jeg vet det. Ok. Ok, han wrecked meg. Det var helt utrolig, han wrecked meg så utrolig masse, det var helt sinnssykt. Jeg skal kanskje prøve å bytte til 1.7 til lunsjen neste gang, for jeg får ikke til å PvP, altså, når jeg er på 1.8. Det er et eller annet med at jeg liksom er hit der, men jeg får ikke liksom 1.8 light meg for å hit dem, rett og slett. Så det er det som liksom pointet her. Nå var veldig dårlig spilt til meg også, selvfølgelig. Men jeg kunne i alle fall ha slått litt igjen bak, hvis jeg bare kunne ha fått slått dem på de første 5 hitsene som jeg slo, som jeg ikke traff. Så sånn går det, rett og slett. Nei, men vet du, jeg må si tusen hjertetak for dere så på videoen her. Det var et veldig kjapt game, og veldig artig game. Litt sånn, tirsdagshype. Så dere får gjøre meg glad. Dere får toppe dagen min enda bedre med å legge en like. Dere får kommentere. Selvsagt så må dere også ha en fantastisk dag videre. Dere får trykk på den abonner-knappen, så blir vi, så nærmer vi oss 6000. Nei, vi gjør ikke det allerede nå, men det går fort i alle fall, og det er jeg takknemlig for som bare det, dere aner ikke. Jeg er så takknemlig for at det går så fort, og, eller abonnenttallet øker fort, og at jeg får mer fantastiske folk som skjer på kanalen min, sånn som dere for eksempel. Så da får dere ha en fantastisk dag videre, som sagt. Ha det bra.